Gjør det til å slå dere tærne. Gjør det! Jævla bål. Har du nok dro i huden nå, eller? Ja. Det var jævlig bra igjen. Gjør det til å slå dere tærne. Hva faen? Det ruller den ut i, da. Jeg knakte fingeren! Så! Gleppet er noe som er jævlig!